Det går ett ljud genom vår och höst i naturen. Ett helligt ljud genom sol och vind, genom allt. Och vi kong blå, ja vi kong blå, är tatt i ed för att passa på att hjulet alltid får snurra runt i naturen. Långt nord i hjulet vårt bor en kvitklädd prinsesse. En snöprinsesse med håret slått i kristall. Syng skjønn kristall, syng skjønn kristall. Du er så vakker når du er kald. Mitt varme hjerte slår tungt for deg, å natur, ja. Elg hadde alle sett på bilder. Men at en elg kunne bli så stor. God dag, Ale. Kong Blå snudde seg. Hvordan vet han navnet mitt? Tenkte Ale. Jeg har antenner, svarte Kong Blå og svingte med horna. Desember, hvorfor kom du ikke før? Det gikk 100 år før noen så meg, sa Desember. Men Ale, han så meg. Ja, han visste til og med navnet mitt. Og trollregla? Desember, Fatalis, den er på vei. Ale er akkurat passe latterlig. Fortsett med det, gutten min. Uten trollregla til desember kan vi aldri stanse dem. Stanse hvem? Uvettene. Uvettene? Ale hadde hørt om alver og vett. Men aldri om uvetter. Uvettene er grådige og korte, sa Kong Blå. De var uskyldige nok, men Gra har gjort dem til sine nyttige idioter. Gra? Heksa Gra. Hun vil gjøre naturen om til supermarked. Hun jager meg fra skanse til skanse. Hysj! Den gamle elgen la horna på skakk. Desember, Fatalis, sa Desember. Kong Blå har fått inn noe på antenna. Uvettene, de kommer hitover.